Heisan, Kåre fra Copped Gill Biospeed sier jeg. Takk for at du ser på denne videoen, og jeg vil bare spørre om du kunne være så snill og droppe en liten like på denne videoen, så den flyr litt høy opp i algoritmen her på YouTube, så vi får litt flere views på vloggen min. Tusen takk, og enjoy, og husk å poppe en liten skrunk, og kos deg. Ha det bra! Yes, du snakker med Kimi Neppe Linus, bare kall meg Kåre i samtalen. Ja, det var du prøvde å ringe meg. Ja, det stemmer. Du har prøvd å ringe meg. Nei. Jo, det står jo ubesvart anrop fra IS Dahl på telefonen min. Nei, jeg har ikke prøvd å ringe deg. Nei, da er det kineserne som har hacka deg, altså. For det står jo at du har ringt meg. Hæ? Da har kineserne hacka deg. Ja, kineserne må jo være det. Det står jo at du har ringt meg. Min telefon ljuger ikke til meg. Ja, hva gjør jeg da? Nei, da vil jeg ha tatt kontakt først. Det er PST. Det er bare å ta kontakt med PST. Det må du garantert gjøre mellom Jesper. Dere har sagt at telefonen min er komprimert, men nå så vil jeg bare smalt den i bakken og tråkt på den. Ok. Ja, det er standard procedure. Ja. Ikke snakk om noe classified nå. Greit det. Hei. Hei, hei, Linda. Hva er det du driver med nå? Jeg skal rykke ut. Skal vi rykke ut nå? Ja, vi skal rykke ut. Ja, få William til å komme dit også. Jeg må komme meg på vakt også, jeg bare setter meg inn i bilen mens jeg rykker ut. Hva er det feil? Nå, telefonen bare er støkk der, ja. Det er William Lee. Du kan bare kalle meg William. Ja, hallo. Hallo, William. Du, William, nå er jeg juvelian på gang. Jeg fikk det på fotballen av det, så jeg skal ta på meg uniformen og sette rap. Meg og Syve er på Gjette stasjonen. Vi er fylla av drivstoff. Nice. Men da kommer jeg med en gang. Ja, skal du komme bort hit, eller skal vi plukke opp deg? Hvor er det? Vi er på bensinstasjonen i Gjettve stasjon. Den på Grønland. Ja, ok. Jeg plukker meg på parkering på den stasjonen, da. Ja. Om et sekund. Om et sekund? Ja, vi bare må fylle opp ferdig. Du vet hvordan det tar jo et minutt. Ja, jeg må kle på meg, Kåre. Jeg kan ikke ha telefonen. Ja, greit. Ja, bare få kledd på deg, da. Explosive mappen. Bekk, her foregår operasjon. Her er det bare å holde seg lat, ikke sant? Ja. Og jeg skriver vaktpostinstruks. Ja, gjør det. Jeg ser 25 meter utenfor grunnpunkt blomsterpott oppe i vinduet. Fett. Her er i hvert fall en slegg på stedet samt flere brekkjern. William. Jeg må ta et sår. Ja. Se ned i buksa di. Og så er det kun et gissel på stedet. Se ned i buksa di. Se ned i buksa di. Ok. Er den på plass? Ja, ja. Batongen er på plass. Nei, jeg tenkte på slegga, jeg. Er det ikke det du kaller den? Jeg synes de sa den var deg inne. Ok, ikke dum. Ikke dum. Ja, slegga er på plass igjen nå. Den er knallhardt. Nei, vi har jo ikke. Stier av 3-6. Ta og sjekk han karen som kommer ned til deg nå. Jeg har mottatt skylde. God dag. Bravo, sjekk han utover. Vedkommende løper jeg. Takle han, Martin, takle. Nei. Ja, ligger jo. Ja. Av nødveie, nødveie. Så et lokal, skjønner jeg. Det var meningen. Det var meningen. Jeg er lokal, men jeg er lokal. Kan han runde med batongen? Nei, jeg er lokal. Hei, jeg er lokal. Vi må kanskje bære en bort fra åstedet. Jeg er bare en lokal, like mokk jeg. William, kan du hjelpe meg? Han er jævla tung. Du, KR, han skal ha straff. Jeg heter Roger, jeg er lokal. Ikke snakk med. Venner, de skal gjøre innrykk, de roter det til meg. De dalen skal ta innrykk. William, jeg har Jørgen. Stikker jeg bak. Dere
De unnrykk! Vi har klasse 1. Nei. Det er 1-tons. De sa nei. Taser. Kom inn av balansje for deg. Lilian børsta de fotavtrykka på han som ligger bakken her, ja. Så det ikke har... Ja. Ønskelig med betjenter som skal ta hånd om Bob slash gisler. Roger heter jeg. Avvent på stedet. Trekk på venstre siden av juvelen og ta imot gisler. Husk også at Bob skal ha siktelser for det han gjorde mot meg. Avvent på stedet, over. Helt alene? Det er klar, over. Vi slipper nå. Skulle gjerne hatt en person til her, egentlig. Ja, synd, trist, leit. De kjører, de kjører, de kjører. Jeg så det, da. Ja. Ja, nå er jeg bare å ta en... ta de gutta her. Ja. De kjørte ny en jævlig. I trappa, så vi stod igjennom. Ta da dere og sende med... Ja. Den skal ikke bygge. Kent, ja, vinne målet, William. De har tatt hoppet bak oss, vet du. Nei, den står jo der! Den står jo der! Åja, hva faen? Jeg har funnet bilen. Åh, faen. Ja, posisjon. Hei, jeg fant en slegge her. Ligger en slegge på bakken her. Ja. Vi er rett bak svingen overfor ring 1, over. Åh, oh, fikk jeg en match, William? Nei, ikke William. Nei, faen, det er 7 jeg bare så en politiet i form. William! Fikk jeg en match? Ja. Fikk en ny match på Spark. Grattis. Nå skal jeg skrive noe, eller? Say something nice. Har vi en fin, da? Skal vi se, jeg har... hvordan var den igjen da? To sekunder, jeg må bare tenke her. Ja. Hva sa du nå? Det er en jeg har på hjernen, holdt opp. Eller jeg har liksom på tunga. Å, du har den på tunga? Ja, du har hørt den der... Du minner om de 20 bokstavene i alfabetet. Nei, jeg har ikke hørt den. Jeg har en annen enn da. Okay. Ja, ok, ja. De sier at det er vanskelig å finne klitten, men kall meg Kristoffer Columbus, for jeg elsker jeg å utforske. Oi, oi, oi. Det er inngravd initialer her. Det er to bokstaver som er inngravd i skaftet her, hvis jeg lov til. Og det er L-J. Du kan jo se på den. Jeg bare skriver på tredje. Hm? Jeg bare skriver på tredje her, da. William? Ja? Det er sånn jeg står i døden, og moja di ber meg på fredagstako. Jeg vil ikke være makker med deg mer, jeg. Unnskyld, jeg tuller deg. Nei, slutt. Ja, det. Au. Ja. Deception. Hæ? Resepsjon. Det er gjennom hans liste. Ja. Det er resepsjon. To stykker som angriper offentlige... ...fatter. Ser å trene på stedet. Victor trener. Ja. Resepsjonene ut, sier jeg 3-0. Stykker fra MC-klubb A. Å nei. Syver, nå må du kjøre ordentlig her. Det er ting som skjer på stasjonen. Vi må komme oss litt med en gang. Ja, på vei. Og så bremser de god. Så, stopp. Nå skal jeg ta noen. Jeg skal ta noen. Det er meg som skal tas. KR, hva er det du driver med? Jeg fant den. Det var bra, Bader. Ja, men... Man har fortalt ham om Kjell Sjold. Han hadde vist lyst til å bli... Trenger du litt hjelp? Ja, nå så jeg det, ja. Hvor? Ja. Hva?
Nei! Den ble litt stor med den der slegga seg, eller? Hva sa han for noe? Litt ut! Stor med den slegga di? Ja. Jeg fant den, faktisk. Det er vel egentlig bevismaterial, så jeg skal ikke ha den. Oi, det var en sinna dame. Jeg var ikke rolig nå. Rolig nå. Den venn! Ro deg ned. Hvorfor? William, William finn fram ballgaggen. Den er jo bare i baklomma. Den ligger jo bak håndhjernet. Nå kan du holde kjeft. Du, ikke snakk sånn til vankeren min. Rolig nå. Jeg gjør det. Dere har satt meg igjen. Tidlinja så på. Det er alt jeg gjorde. Ja, prøv med det da. Bra for deg. Jeg er på... Man har lov til å være her. Du kan fortsatt få pålegg om forlatt, og han må forlatt, ellers skal bli pågrepet. Nei, noter jeg ned her. Ta tak i meg heller. Sånn er det. Nei, men da blir du med nå. Brittsekker hele gjengen. Jo takk, for det er mitt beste. Sånn er det med dere, kriminelle. Skylder jeg på alt og alle andre. Det er dere som har drept en venn av oss. Jeg kan holde død, jeg står ikke for den døde ansiktet. Tenk at hun blir med sinne enn dere. Det er så jævla vondt. Trekker i nesa også, det er en dårlig stemning. Kanskje har jeg den posen fortsatt? Jeg liker ikke at hun ser alt vi har i her. Jeg kastet forresten i posen min, jeg hadde 6 stykker. Nei, vi må bruke den når vi eskorterer folk. Nei. Kanskje på nye, så egentlig ikke 6 stykker av de der. Hvor mange du skulle pågripe i denne saken for? Det står her og ler og lager jokes etter at en person er der. Jeg vet ikke hvem personen som er dev. Hva snakker jeg om? Informer oss da. Du ble drept i går. Hvem da? Kjell Troll. Nei, kødde jeg nå? Jeg kjenner jo Kjell. Dere har drept den? Jeg kødde jeg kjenner Kjell. Han er ganske all right. Da tar jeg det tilbake. Kjell fortjener jeg ikke å dø. Ok, wow. Han er en fin fyr. Var en fin fyr, tydeligvis. Skulle kanskje tenkt før du snakket. Ja, men jeg tok det tilbake, så er det greit. Nei, det er det faen ikke. Nei, jeg driter egentlig det også. Oi, unnskyld. Det var ikke meningen. Ok, det var ikke meningen, greit. Jeg sto med Payseren klar, men hun sa unnskyld. Hun sa unnskyld i det hun slo deg. Jeg kjøper den. Ja, hun sa unnskyld i det hun slo deg. Har du en bandasje eller klar? Begynte å blø? Ja. Hun senset i vei, jo. Hun tok meg rett i nesa, da. Jeg har bare en kundi, eller Hubba Bubba. Det er det eneste jeg kan tilby, og den er guk. Jeg vet ikke hvorfor jeg har den kombinasjonen på meg, men det er det jeg har. Hva er det som er skjev, eller? Er du så streng med deg? Det er så jævla vondt. Ja, du har faktisk fått en skjev nese. Du kan inn i kjellet, hvis du kan prosentere det. Helvete. Nå må vi til Kuba igjen. Må gi Inge Elling. Ja. Faen driver du med? Er Daisy'er på vilt bruk her, ja? Trekk deg inn. Trekk deg inn. Faen, ass. Trekk deg inn. Jævla vondt, ass. Så skada, så har vi en til som trekker Acer. Faen, hvor du bare er en Acer. Skal han inn på cella, eller skal han stå her ute og klage? Ja, han skal inn i cella, ja. Det er så sjukt. Ta Acer når det er 6-1. Nå må du gå inn på cella. Er inn på cella? Nei, nå må du gå fra døra. Helt inn. Gå fra døra. Nei, inn på cella. Nei, det er ikke vits å være vanlig. Bare gå inn. Og så går du helt inn på cella. 4, 3, 2, 1. Fjern den taseren. Sånn. På syk. Vi kan ikke drive og kommunisere med det hele tatt når vi nekter å kommunisere. Kåre, undrer du skriver på veggene og sånt? Er det noen som har søkt i min? Jeg tok jo mobilen og sånt, for det var vittne, var det ikke da? Hadde hun kniv på seg? Nei, hun hadde ikke kniv. Faen, slo hun meg. Men hvis hun ikke har kniv, hvis hun har kniv på seg, så må du bare ta den. Beslag deg med. Redhead, ikke Ginger. Nei, jeg vet faktisk ikke forskjellen. Nei, det skal fikses. Du som kom hit først. Jeg vet faen ikke hva som skjer selv. Er det du tryder, eller? Jeg vet ikke hva det er for noe, så jeg spurte staten om operasjonen. Tilbake, det har jeg hørt tidligere. Nei, å få noe jævla greier fra det som jeg har, det er så jævla vondt. Hele drit, har du tamponger eller hva? Nei, men det kan du spørre hun der som du satt inn på cella om, for jeg har tydeligvis den dagen i dag.